Mats Kolstad som kom inn mot Follo sist match, avgjorde kampen. Hvis det kan være en ok spillbok, så gjør trener Rolstad det, hvis det trengs. Bra her av Malovic. Sinovic, Krokovic. Hjørn er her aggressiv ved å våkne. Bjerknes prøver å finne kaptein og målskårer Knudsen. Nil. Johansen. Opp mot Nordhils angripere. Og så vinner ballen. Tør å spille på seg press her nå, ser vi Bjørn. Spillball. Nuno Suárez. Så blir den salen opp. Frisparket der. Suárez er litt hissig. Kilmarsen. Denne kampen også er siste kampen på dette gresset. Som det er vel ganske enkelt å se, så ser dette kunstgresset ganske slitt ut. Det har vært i mange år. Det skal nå byttes ut. Gravemaskinene kommer allerede i morgen tidlig for å bytte. Neste gang Ørn spiller hjemmekamp, nytt kunstgress. Da er det Jørgen sjøl. Mot Bjarami Bjerknes. Bra med Nordhild her og redder den. Dermanovic. Skapt en god, gode muligheter. Men nå var Rudo Tidemannsen i Nordhild-buret. Hatt god kontroll til skåringen kom. Alt opp! Suárez. Tradisjonen tro da, så gikk A-lagsspillerne til Ørn i borgertog i går. Og de viste fram klubben på en god måte. Ørn var også den største organisasjonen i borgertoget. Med både barne- og ungdomsavdeling og RS- og styresmedlemmer gikk for klubben i går. Kaptein Thomas Knudsen som bærte den stolte Ørn-fana. Det var godt å oppmøte blant A-lagsspillerne i går på vår nasjonaldag. Der blåser Nedim Brovic av denne første omgangen. Det står 1-0 til Ørn Horten. Gode muligheter til begge lag. Og vi kommer tilbake med den mest sannsynlig forrykende andre omgang. Og dermed kan lagene gå til pause. Stillingen er Ørn Horten 1, Nordhild 0. Vi har resultat fra tidligere i dag. Hansen Vålerenga 2, den endte 2-3. Og Grei Tønsberg, der var det i hvert fall 0-3. Tønsberg leder 3-0 litt før slutt.
Bottom of